Det å være mann og snakke om følelser har vært tabu så lenge vi kan huske. Men hvorfor er det egentlig sånn? Hvorfor snakker ikke menn om følelser? Vi kvinner, vi snakker ofte og mye om følelser, men dette er ikke tilfellet hos mange menn. Menn er like sårbare som alle andre mennesker, men de er mest sårbare rundt selvmord og mental helse. Dette kan grunnes at de vil fremstå som sterke og ikke vise svakhet, men andre grunner kan også være økonomi, sosiale forhold, relasjoner og psykiske lidelser. Åh, jeg hater å ikke snakke om følelser. Kanskje vi skal snakke med en ekspert? Vil du si at det på en måte er litt sånn taust? Altså, jeg føler at det er ganske lagt ned, at det er veldig sånn, det er mye taushet om det. Ja, det er det. Jeg tror det er mange menn som vegrer seg for å snakke om hvordan de har det, og hva de eventuelt strever med. Fordi i mange, mange år nå så har det vært forventet at menn skal holde familien oppe, være forsørgere, være sterke, ikke gråte, og hele den biten der. Og så vet vi jo at det ikke stemmer, fordi menn er bare mennesker som alle andre. Og føler like mye som alle andre. Men det har ikke vært like mye plass til de følelsene. Og det har nok vært et vanskelig ideal for mange menn å leve opp til lenge. Det ser vi jo blant annet reflektert i selvmordstallene. For i Norge så er det omtrent 650 mennesker som tar livet sitt, og 2/3 er menn. Vi ser også på det når det gjelder problematikk som avhengighet og spillavhengighet og drikke eller alkoholisme og sånt, så er det menn som troner på toppen. Og så er det jo det at nå har disse forventningene begynt å endre seg. Nå skal menn føle masse, nå skal vi være sårbare, nå er det det store grønne flagget. Ja. Det er den emosjonelt tilgjengelige mannen. Og så er det jo veldig fint at vi har et fokus på det. Men så må vi ikke glemme hvor mye det koster å skifte på den identiteten og den rollen. Mm. Hvis jeg har vokst opp med å tro at jeg skal være sterk og ikke vise følelser, og så plutselig begynner samfunnet nå å fortelle meg at ja, men du skal føle masse, jeg vil se at du griner, kan du gråte for meg nå? Mm. Så blir det også et voldsomt press, og fører til en litt sånn indre konflikt i meg, som er ganske vanskelig å forholde seg til. Ja. Og til slutt så blir jo det kanskje enda en ting som menn ikke klarer å leve opp til, da. Så det er, vi er ved et vanskelig sånn brytningspunkt, mener jeg. Når man er barn, er man ikke redd for å vise følelser. Man gråter, man smiler, og man ler, og man sier ifra hvis man har det vondt. Det inkluderer både gutter og jenter. Men når kommer man til det punktet hvor gutter slutter å vise følelsene sine? Det er nok en gradvis prosess som skjer over tid. Vi har jo blant annet sett på forskning og undersøkelser i barnehager, og sett på hvordan barnehagepersonalet møter barna avhengig av kjønn. Og der ser man jo at jenter, eller småbarn, de blir ofte, hvis de faller og slår seg, eller gråter for noe, eller noe sånt, så har man sett i forskning at de blir møtt med mye mer omsorg. De blir møtt av et personale som setter seg ned på huk på deres nivå og stryker dem og klapper dem og spør hvordan det går og liksom skal finne ut av det og hjelpe dem. Mm. Og så har man sett på samme type eller lignende eksempler da, hvor guttebarn faller og slår seg eller blir lei seg for noe eller noe sånt. Og så ser man at barnehagepersonalet i mye større grad ikke liksom går bort til barnet. Kanskje så roper de sånn, ja, opp igjen, og dette går bra. Mm. Eller at de får liksom hjelp til å komme seg opp, og så bare, ja, så løper du videre og leker. Og blir ikke møtt på den samme emosjonelle måten som det jenter blir i så lav alder. Mm. Og allerede der så ser vi jo den utviklingen begynne å skje, hvor gutter da vender seg til at, oi, nå har jeg falt og slått meg, da får jeg bare reise meg opp, og så kommer meg av gårde. Mens jentebarna blir sittende og venter på trøst og omsorg. Og det sender jo noen ganske sterke signaler om hvor mye plass det er til disse emosjonene og følelsene. Hvor hos jenter det skal være kjempemye plass, og gutter veldig lite plass. Så den tilbaketrekningen som skjer sånn emosjonelt, den skjer nok gradvis hele veien. Og vi må jo være bevisste på det, og møte alle barn likt, møte alle kjønn på en lik måte. Og være litt bevisst i måten vi rett og slett snakker og oppfører oss avhengig av kjønn. Unnskyld, kunne jeg få lov å stille deg en litt rar spørsmål? Ja. Har du noe til meg blinde her på treningsøkta di? Jeg ikke meningen å presse meg. Fysisk aktivitet, ja. Ja, men det er jo bra for huet, er det ikke?
Hvordan opplever du mental helse for menn i dagens samfunn? Og jeg opplever at det er ikke noe som blir pratet veldig mye om, spesielt fra min bakgrunn da, fra fotball, for eksempel i fotballgarderoben og sånne ting, at det er en del temaer det ikke prates så mye om, men når jeg har laget videoer om diverse temaer, så har det fått veldig mye engasjement, da, både i kommentarfelt, og da har jeg fått tilsendt ganske mange meldinger fra spesielt unge menn, da, som kjenner seg igjen og relaterer til tingene jeg prater om. Da. Så jeg tror det er temaer som berører mange, og som mange tenker over, men som det i visse miljøer kanskje ikke prates nok om. Da. Men hvordan er praten i guttegarderoben? Er det liksom, snakker man om problemer, om man synes det er tøft og vanskelig eller sånne ting? Ikke i plenum og med mange, opplever jeg. Men sånn personlig erfaring så bonder man jo ofte litt mer med enkelte innad i laget. Og sett at det er settinger da, hvor man ender opp alene, kanskje på egen trening med en eller to eller sånne ting, så opplever jeg i hvert fall at det er mye enklere å åpne seg og prate om ting da. Ja. Men ikke i et fellesskap. Opplevde du mye sånn stress og litt sånn at du måtte leve opp til andres liksom, forventninger? Sånn? Ja, jeg tror nok det største problemet for meg personlig var at jeg aldri følte at jeg levde opp til de forventningene jeg la, og det presset jeg la på meg selv. Mm. Så svaret er altså ja. Det kan bli for mye fokus på fysisk aktivitet, men du må huske at det er ingen som kritiserer deg like mye som det du selv gjør. Og for å nå langt, så må du virkelig kose deg med det du driver med. I Norge så har vi mange som ønsker å bidra til åpenhet og normalisering rundt psykisk helse blant menn. Og blant disse så finner vi også media, som har produsert masser av filmer, serier og andre kampanjer på sosiale medier. Blant annet har vi NRK-serien Exit, der vi møter fire menn med ganske privilegierte, rike og ikke minst suksessfulle liv, som folk fra utsiden ser det. Men i serien får vi se de fra en litt annen side, der vi blir kjent med både angst, depresjon, selvmordstanker og ikke minst nære relasjoner som brytes opp når avhengighet kommer inn i bildet. En annen norsk skapt serie der mental helse fremstilles på en litt mer normalisert og gjenkjennbar måte for ungdommer er Skam. I sesong 3 der møter vi en gutt med en liten identitetskrise som finner ut at han er homofil og i tillegg senere sliter med depresjon. Andre ting media gjør for å fremme dette budskapet er blant annet å stille opp med kampanjer i samarbeid med Helsedirektoratet og Mental Helse. Media har også hvert år viktige innsamlingsaksjoner hvor kjente fjes spiller en stor rolle for å samle inn penger til en viktig sak. Er du mannen i gata? Hvorfor snakker ikke menn om psykisk helse? Jeg tror rett og slett det er på grunn av at menn er skremt for å vise følelser. Liker å gå inn på. Liker heller å undergrave det. Hvem er det? Å ikke ha psykisk ohelse, de klarer ikke det. At de kan ikke erkjenne det riktigt. Gjør deg litt mindre mannlig hvis du snakker om det. For det er bra å vise positive følelser med negative følelser. Det tror jeg det er ikke så bra å vise, for det gjør at andre folk blir mer nedfor. Og det burde holde litt mer inn. De gjør det. Det går mye på at det er ikke så enkelt for mange. Jeg skjønner ikke at det er sånn, jeg vet ikke. Jeg er sannsynligvis lært opp til ikke å gjøre det. Usikkerhet. Det hjelper ikke. De gjør ingenting for meg, stort sett. Det hjelper bare å finne løsninger og prøve å tenke på det logisk i stedet for å bare spytte ut følelsene sine. Jeg føler ikke de gir meg noen ting. Jeg tror ikke menn snakker om følelser så mye, fordi det er forventet av samfunnet over lang tid at menn ikke skal være så følsomme. Så jeg tror det er mange som har kjent på at disse følelsene kanskje ikke har vært så velkomne som de burde ha vært og som de kunne ha vært. Og da er det mange menn som lider i stillhet. Så vi vet jo at det er store mørketall på hvor mange menn som strever, og vi vet at menn også opplever det vanskeligere å oppsøke hjelp fra psykisk helsetjenester i Norge. Og det handler jo om at vi har et helsetilbud som i stor grad er basert på å prate. Og når du da får beskjed store deler av livet om at du skal ikke prate så mye om hvordan du har det, så er det jo også vanskelig å be om hjelp. Alt i alt så må vi huske på at menn bare er mennesker som føler akkurat like mye som alle oss andre. Men at endringer i åpenheten rundt dette, det er en lang og smertefull prosess. Derfor er tålmodighet nøkkelen til det her.